Vær så god. Takk for. Nå sa Kageta. Takk for bra samarbeid. Takk skal du ha. Neste. Ja, du ser skynket litt. Jeg kommer alltid helt utenfor dommer, så jeg hadde ingen tankeverskap med meg. Bare tenkte jeg tar den rollen som kommer, trer inn. Veldig fin. Nå er vi på Telenor Fotoshoot for et nytt abonnement som heter U21. Vi er som en liten familie når vi reiser på tur, så det er absolutt på tide med noen familieportretter. Hvis du reiser opp, Titil, at du legger deg liksom hodet, altså hele kroppen din ligger oppå kroppen til Aksel. Må du på siden eller på magen? Skal jeg ligge oppå noe som helst? Skal jeg sitte sånn? Ja, du ligger oppå, ja. Det der er ikke lov. Hvordan er det til vanlig når du er på tur, Aksel? Er det mye kødd? Det er jo ikke kødd hele tiden, for det blir jo... La oss gjøre det her en gang til, noe som Henrik er borte. Ja, det er koselig, altså. 1, 2, 3. Piste på han? Litt. Nei! Nei! Henrik, du blir jo 21 år neste sommer. Hvorfor skal du gidde å bytte til U21 når du uansett må bytte igjen snart? Det er ikke noe problem. Så lenge jeg har tegnet abonnementet før jeg blir 21, så kan jeg beholde det så lenge jeg vil. Så i prinsippet kan du tegne abonnementet dagen før du har bursdag og beholde det? Ja. Jeg føler vi har tatt det optimale julebildet, da. Og sommerbildet. Ja, men julebildet, liksom, det var jo... Og så den andre knyttneven litt lenger fremover. Der, ja. Oi. Ja, vi er ferdig. Kom igjen, vi fikk den. Nei, vi er ferdig for i dag. Takk skal du ha. La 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 la.